Så hei, jeg heter Anders Brennhagen. Jeg er ph.d.-stipendiat på Kjemisk institutt og Senter for materialvitenskap og nanoteknologi ved UiO. Og i dag skal jeg snakke om forskning på fremtidens batterier. Og i dag skal jeg først gå gjennom hvorfor vi forsker på batterier og hvorfor det er viktige ting for samfunnet vårt. Hvordan et batteri fungerer, hva vi forsker på ved UiO, og så noen ord om hva som kommer til å skje i fremtiden, eller hva jeg tror kommer til å skje i fremtiden. Så først, hvorfor batterier? Vi driver jo og elektrifiserer veldig mye av energisektoren vår for å unngå for mye CO2-utslipp, som er veldig dumt for klimaendringene og sånn, det kan dere sikkert veldig mye om allerede, men batterier blir også en veldig viktig del av det her, fordi når vi produserer elektrisitet med fornybare energikilder, som for eksempel solceller eller vindmøller, så er det ikke alltid sola skinner, og det er ikke alltid vinden blåser, så da er det viktig å lagre den energien vi får når vi produserer energien, så at vi kan bruke den konstant hele tiden. Og det kan batterier bli en viktig del av. Nå er vi veldig heldige i Norge, siden vi har mye vannkraft, som på mange måter er gigantiske batterier, men andre steder i verden, og også til flere applikasjoner i Norge, så kan det være viktig å ha batterier til å stabilisere strømstyrken i nettet. Batterier er også veldig viktig i mange andre applikasjoner. Det kan også brukes til litt mindre skala lagring, for eksempel om man har solcellepanel på hus eller hytter og vil ha en batteripakke i hagen for å kunne styre strømmen sin selv. Det er jo veldig viktig i elbiler. En sånn at tegningen her ser litt barnslig ut, men det er jeg som har tegnet dem selv, så det er grunnen. Jeg er ikke bedre enn det her til å tegne i PowerPoint. Og i Norge spesielt så er det jo elbiler har jo virkelig begynt å ta over hele bilmarkedet, og det blir jo bare solgt flere og flere elbiler, og snart blir vel alle nye biler som blir solgt vil være elbiler, og da trenger man også veldig mye batterier til dem. Vi har også batterier i alt mulig små elektronikk, som mobiler og datamaskiner, og så er det også mulig å lage batterier som er veldig små, som kan funke i mer mikroelektronikk, for eksempel i mikrochipper. Om vi skal skalere den mikrochippen her, sånn at den er i riktig størrelse i forhold til mobiltelefonen, så blir den omtrent så stor. Og det er ikke lett å lage så små batterier som passer inn der, men det er mulig. Og så vil jeg virkelig skryte litt av Norge, fordi Norge har virkelig skjønt at batterier er tingen. Jeg har gjort et par søk på Teknisk Ukeblad for å se hvordan det går med batterier i Norge for tiden. Og da kan man jo lese, og alt det her tror jeg er fra bare det siste året. Så vi har Panasonic, Equinor og Hydro skal bygge en batterifabrikk. De har ikke helt bestemt seg hvor, men det ser ut til å bli et ganske stort prosjekt. Freyr skal bygge en gigafabrikk for batteriproduksjon i Mo i Rana. Beyonder har allerede startet noe batteriproduksjon i Stavanger og har også tenkt til å skalere opp. Og så har vi Morrow Batteries som skal lage en store fabrikker i Agder, i Grimstad og Arendal. Og så senest forrige uke så kunne jeg lese om at Aker-konsernet har tenkt til å lage en stor industripark i Narvik, der hvor også batteriproduksjon er en viktig del av det. Så det er totalt sett 5 store batteriprosjekter fordelt utover hele landet i Norge. Og om vi klarer å lage 5 store batterifabrikker i Norge, så tror jeg vi er det landet i Europa som vil ha høyest tetthet av batterifabrikker, i hvert fall sammenlignet med antall innbyggere. Men så er det jo en utfordring med det her også. Vi kommer jo til å trenge veldig mye arbeidskraft på alle de fabrikkene her, og batterikompetanse har allerede begynt å bli en mangelvare i Norge. For eksempel at man trenger 1900 ingeniører innen 2025 er det
et estimat som sier. Noen estimater sier mye mer. Og vi har jo egentlig ikke så veldig mange utdannelsesløp i Norge som fører til for å bli batteriingeniør. Så det er noe som virkelig kommer til å satses på i fremtiden. Og her har jo allerede Universitetet i Stavanger sett dette, og har tilbyr nå da et bachelorprogram i batteri- og energiteknologi, som er det første rene batteristudiet. Og her kommer nok mange andre universiteter til å følge etter snart. Forrige uke kom det også ut en rapport fra Norsk Industri, som har kartlagt hva de tror vi kommer til å trenge av batterikompetanse de neste årene. Og konklusjonen er egentlig vi trenger veldig mye batterikompetanse på veldig mange nivåer. Alt fra yrkesfag i videregående til PhD-utdannelser og, ja, og alt over der. Og så her er det også viktig at dere ser opp for mulighetene som kommer til å komme senere, for det kommer nok til å komme yrkesfaglige utdanninger som man kan ta for å jobbe i batteriindustrien. Så kommer det nok til å komme flere bachelor- og masterprogrammer og PhD-studier for å utdanne folk til batterikompetanse. For det her er noe som virkelig kommer til å, eller har allerede begynt å ta av ganske i Norge, og jobber, altså, tar du et eller annet batterikompetanse, så får du stort sett jobb. Vi har ikke noe rent batteristudie på Universitetet i Oslo, men vi har dette studiet her, som heter Materialvitenskap for energi og nanoteknologi. Forkortelsen er MENA. Det er det jeg har studert, både bachelor og master, og jeg har tatt en bachelor- og masteroppgave i batterier, og forsker nå på batterier på doktorgraden min. Så om man har lyst til å studere batterier innenfor kjemi og realfag på den biten, så vil jeg virkelig anbefale det her studiet inntil det eventuelt dukker opp noe annet mer batterispesifikt etter. Vi jobber også allerede nå med å utvikle et masterprogram for batterier, og det kommer også trolig til å komme senere om litt. Så det gjelder å ha øynene åpne. Og så, hvordan fungerer et batteri? Og det er jo sikkert mange av dere som har et eller annet forhold til batterier, det vil jeg tro de aller fleste har, men det er ikke nødvendigvis så mange som vet akkurat hvordan det fungerer på atomnivå. Og det er jo, man lærer jo ofte om den galvaniske cellen på ungdomsskolen og videregående, der du har kobber og sink i hver sin løsning, og så lager batterier. Det er ikke det jeg kommer til å fokusere på i dag, for det er veldig få praktiske batterier som er laget sånn. Og i dagens samfunn så er det jo veldig mye oppladbare batterier som er i fokus. Og det er det jeg kommer til å fokusere på. Det finnes mange forskjellige teknologier på primære batterier, altså ikke oppladbare batterier, men jeg skal fokusere på sekundære batterier, altså oppladbare batterier. Og da har vi jo litium-ionebatteri, som er den ledende teknologien for tiden, som dere sikkert har hørt om. Og her er jo da laget en illustrasjon av hvordan det her batteriet fungerer på atomnivå. Så alle de røde og svarte og blå kulene jeg har rundt der, det er atomer, og så har vi litiumioner som da er inne i katoden. Og ja, batteriet består av katode, elektrolytt og anode. Katode er den positive elektroden, mens anoden er den negative elektroden. I katoden så liker litiumionene veldig godt å være, så for å få dem ut av katoden så må vi tilføre energi. Og da, når vi tilfører energi og lader opp batteriet, så vil vi klare å presse litiumionene over til anoden, mens vi har elektroner som går gjennom en ytre krets, som da gir, eller ja, vi presser elektronene gjennom, som da skyver litiumionene over. Og da så vi at spenningen til batteriet økte fra 2 til 4 volt, som bare er sånn eksempelvis, det kan være andre ting da. Og når vi da vil ha energi tilbake, så kan vi for eksempel erstatte spenningskilden med en lyspære og la litiumionene flyte tilbake, mens elektronene går gjennom lyspæren og vi får strøm. Man kan selvfølgelig erstatte den lyspæren med en bil, om man skalerer opp batteriet litt, så blir det litt mer
samfunnsrelevant. Og så det mange viktige batterieegenskaper som vi ser på når vi forsker på batterier og jobber med batterier. Det ene jo spenning, som jeg har vært litt inne på. Det jo selve drivkraften til å få noe til å skje i et batteri. Så om et batteri har høy spenning, så har det veldig lyst til å gjøre noe med det, og da sende litiumioner eller andre typer ioner til andre steder. Og om vi lar spenningen på en måte få leve sitt eget liv, så vil det føre til at noe flytter på seg. Og det jo når ioner eller elektroner flytter på seg, så blir det til en strøm. Så det jo hvor mange ladningsbærere som går gjennom et materiale på en viss tidspunkt, så jo da strøm. Om man ganger sammen strøm og spenning, så får vi effekt. Og jeg kommer tilbake til å snakke om effekt straks. Fordi vi har også noe som heter kapasitet. Og det jo hvor mange, i et litiumionerbatteri, så det egentlig hvor mange litiumioner materialene klarer å holde på, og hvor mange de klarer å utveksle frem og tilbake. Så det vil jo si hvor mye strøm totalt sett som kan gå gjennom batteriet. Og om man tar ganger sammen strøm og spenning, så får man energi. Og energi helt klart det viktigste med et batteri. Det hjelper ikke veldig mye å ha et batteri med høy kapasitet om det har veldig lav spenning. For det kan overføre mange ioner, men det får ikke nok energi til å få ting til å gjøre. Så energi helt klart viktigste. Det det som kommer til å drive bilen din, ikke direkte kapasiteten. Og som dere kanskje har sett, så det jo også en sammenheng mellom strøm og kapasitet og effekt og energi. Og det jo tid, som da i timer. Så om man tar kapasitet delt på tid, så får man strøm. Så det jo hvor mange ladninger man klarer å flytte på en viss tid. Og effekt det tilsvarende for energi, hvor fort du klarer å overføre energien. Og så jo ikke nødvendigvis alle de enhetene her så veldig spennende i seg selv. For vi liker å sammenligne forskjellige ting. For eksempel når vi tester ut nye batterimaterialer, så det viktig å vite hvor mye kapasitet de har. Per masse, for eksempel, så at man vet hvordan de oppfører seg i forhold til hverandre når man skalerer opp. Man kan også skalere det i forhold til volum eller areal. Det også flere ting som viktige med batteri. Det skal være sikkert, så at elbilen din ikke tar fyr eller eksploderer. Det skal helst være miljøvennlig, så at vi kan ta vare på trærne og fiskene og naturen. De skal helst ha god syklingsstabilitet, så at de skal kunne lades opp ut mange ganger uten at kapasiteten eller energien går for mye ned. Det litt kjedelig om du eller fint å ha en bil som kan kjøre fra Oslo til Trondheim, men det litt kjedelig om du skal tilbake igjen, og så stopper du på Hamar. Og så skal det være billig, så at det mulig å bruke det i praktiske applikasjoner. Så det veldig mye vi batteriforskere må sitte og tenke på når vi skal utvikle nye batterimaterialer. Og så finnes det jo mange andre ting, eller mange andre batteriteknologier vi forsker på, annet enn litium-ionbatterier. Og her har jeg plukket ut en del ioner fra øverst til venstre periodesystemet. Litium, natrium, magnesium, aluminium, kalium og kalsium. Og alt det her batterier som vi forsker på. Så det man egentlig da gjør å erstatte litium med et av de andre ionene og se om det funker bra i batterier. Og litium jo på mange måter det aller beste, siden det lettest og har en veldig utprøvd teknologi allerede, og også har ganske liten ioneradius. Men litium en begrenset ressurs på jorda, og vi har veldig mye mer natrium, for eksempel, enn litium i verden. Og natrium også i natriumklorid i havvann, så det liksom tilgjengelig over stort sett hele verden, mens litium litt mer geografisk lokalisert noen områder. Så om natrium kunne funket like bra som litium, så hadde det vært kjempebra. Natrium og kalium og de andre, de jo litt tyngre, og også litt større ionradius, noe som gjør at de vil alltid ha litt mindre kapasitet enn litium-ionbatterier,
Men om de blir billige nok, så kan de være bra å ha til storskala lagring, der hvor energitetthet ikke er så viktig. Og så kan dere også se på ladningen til disse ionene, er også veldig viktig. Litium, natrium og kalium har jo en plussladning, det vil si at for hver gang du flytter et ion fra katoden til anoden, så vil et elektron også følge med. Men så man gjør det samme for magnesium eller aluminium, som har to og tre plussladninger, så vil jo for eksempel for aluminium, om du flytter et aluminiumion over, så vil du ha tre elektroner gjennom. Så da vil du få tre ganger så mye kapasitet per ion man flytter gjennom. Og det hadde vært veldig fint, så da kan man jo, selv om aluminium er tyngre, så kunne man fått høyere energitetthet enn litium. Og det høres veldig fint ut å bare kunne stappe noen aluminiumioner inn i strukturen og satse på at det fungerer, men det er en del praktiske problemer med dette her. Siden aluminium har mye høyere ladningstetthet, så har det mye lettere å binde seg til oksygenene i strukturen, så da blir det ofte til at det blir litt støkk i elektrodematerialene, og derfor er det vanskelig å få det inn og ut mange ganger. Men det er mange som forsker på det, og kanskje en gang i fremtiden finner vi materialer der hvor det funker bra. Men foreløpig er det fortsatt litt problematisk. Det er lettere med natrium og kalium ioner for eksempel, som vi har fått til å funke ganske bra, men det har ikke like bra energitetthet som litium enda, men det kommer sikkert etter hvert. Og så har vi jo en veldig fin drøm om å kunne erstatte anodematerialet i litium-ion-batteriene med bare litiummetall. For da vil du ha bare litium der, ikke noe ekstra vekt, og vil kunne få mye høyere energitetthet. Da vil du også få høyere spenning i batteriet. Og det er jo, har selvfølgelig vært testet før, men det har ikke funket så bra når vi bruker flytende elektrolytt, som er det nesten alle litium-ion-batterier nå har. For når man lader det opp og ut mange ganger, så vil man etter hvert få noen dendritter som går gjennom batteriet, og de bare vokser og vokser utover, og til slutt så treffer de katoden, og da kortslutter batteriet, og så kan det eksplodere. Og der har vi det med sikkerhet inn igjen. Så derfor har man gått bort fra det her i kommersielle batterier. Men vi har fortsatt et håp om å få dette her til å funke med å erstatte den flytende elektrolytten med en faststoffelektrolytt. Og det er en av de store hypene i batteriverden, å få faststoffelektrolytt. Og mulig det er rett rundt hjørnet, mulig det tar litt lengre tid å få det til i kommersielle produkter. Det som er ideen her er jo at faststoffelektrolytten skal stoppe de dendrittene, sånn at dette her da blir trygt, og da kan man få tryggere batterier med mye høyere kapasitet. Men det er ikke så lett å få til, fordi du skal jo fortsatt ha ioner som går gjennom faststoffelektrolytten, og det er ofte mye vanskeligere å få til enn i en flytende elektrolytt. Man har også problemer med at faststoffelektrolytten etter hvert begynner å sprekke opp, som da kan føre til andre problemer. Så man har ikke helt løst alle problemene her, men det kan bli bra i fremtiden, og er et stort forskningsområde. Ved bruk av litt samme teknologi, så har man også sett på hvordan man kan få enda høyere energitetthet. Vi har allerede på en måte fjernet anodematerialet med bare litiummetall. Og det er en teknologi som heter litium-luftbatteri, eller litium-oksygen-batteri, som går ut på å egentlig fjerne hele katoden også. Og da begynner man å få ganske lette batterier med høy energitetthet, og planen er å bruke oksygen fra lufta til å få den reaksjonen til å gå. Litium med oksygen til litiumoksid. Og da vil du ha veldig høy energitetthet, og om man klarer å ta oksygen rett ut av lufta, så hadde jo det her vært veldig fint. Derimot er det ganske vanskelig å få til i praksis. En ting er å få denne reaksjonen til å bli reversibel over mange sykler, en annen ting er å klare å trekke ut oksygen fra lufta sånn at det blir rent nok til at batteriet funker bra. For et problem er jo ofte at du har mange andre ting i lufta også, som da kan reagere med elektrolytten og litiumanoden, og da ødelegge batteriet på den måten.
En annen idé jo å ha bare ren oksygengass på en gasstank for eksempel, og da legge det sammen, men da får du også problem med at du må bære rundt en gasstank på alle batteriene, og da kan kanskje hydrogen være en bedre ladningsbærer, eller energibærer, enn litiumluftbatterier. Men skulle man få til det her på en god måte, så er det helt klart den teknologien som kan få høyest energitetthet, teoretisk sett. Litt enklere er det med litiumsvovel. Svovel er jo rett under oksygen i periodesystemet, så det oppfører seg ganske likt, men det er jo ikke en gass, og det er i faststoff, derfor blir det litt lettere å få det inn samtidig. Det er også veldig høy energitetthet, men her har man et problem med at i denne reaksjonen mellom litium og svovel, så er det mange, mange forskjellige kjemiske reaksjoner som skjer inni elektrolytten, der hvor svovel går gjennom flere forskjellige steg, som gjør det litt komplekst, og også gjør det da vanskelig å få god reversibilitet på det. Så det blir ofte at svovelkatoden liksom løses litt opp i litt mer og mer opp i elektrolytten, og at det er vanskelig å da få veldig reversibel prosess. Men det er virkelig en av de teknikkene som er forskes mye på, og som kan komme ganske snart. Og så, jeg må jo også si, det finnes mange andre forskningsområder, men det her er de jeg føler er viktigst. Og så er det, hva av dette er det vi forsker på ved UiO? Da kan vi gå tilbake til de forskjellige ionene mine, og så kan vi fjerne kalium, magnesium og aluminium, for det forsker vi foreløpig ikke på universitetet, men vi forsker både på litium, natrium og kalsiumioner. Og her forsker vi både på katode- og anodemateriale for alle disse materialene, og det er også, nå har jeg jo bare sagt at katodemateriale og anodemateriale, det finnes veldig mange forskjellige katode- og anodematerialer, og det er egentlig der mesteparten av forskningen handler om å finne bedre materialer til de to sidene. Vi forsker også på faststoffelektrolytter, faktisk for alle disse tre ionene. Da trenger man jo forskjellige faststoffelektrolytter, så det er også et stort forskningsområde. Og så har vi også noe forskningsaktivitet på litium-svovel-batterier. Vi har også noe som heter operandokarakterisering, som vi er veldig flinke på ved UiO. Og da tar vi egentlig batteriet vårt og prøver å undersøke det litt som en pasient. Så vi ser på hva som skjer i batteriet mens vi lader det opp og ut. Litt mer i praksis så er det veldig ofte vi gjør dette her med røntgenteknikker. Så vi sender en røntgenstråle gjennom batteriet mens vi lader opp og ut, og så ser vi på hvilke signaler vi får etterpå. Og da er den helt klart vanligste teknikken røntgendiffraksjon. Og det er egentlig ganske lett. Sender røntgenstråler gjennom et materiale, og så får vi alle disse toppene i noe vi kaller et røntgendiffraktogram. Og ut fra de toppene så kan vi regne oss fram til hva slags krystallstruktur materialet har. Dette er et eksempel fra min forskning, der jeg forsker på bismut-molybdat, Bi2-MoO6. Og det har vi funnet ut passer bra med den strukturen her, som er ganske komplisert. Og så har jeg videre puttet det materialet inn i et batteri, og så sendt røntgenstråler gjennom det batteriet. Da har vi brukt en spesiell celle, det funker ikke med alle batterier, for da vil det stoppe røntgenstrålen. Og da lader jeg det opp og ut mange ganger, og sett hva som skjer med det materialet når det lades opp og ut. Jeg skal ikke gå veldig i detalj inn i det her, for det er ganske komplisert, men man kan se av alle de toppene som dannes her, at det er forskjellige faser som dannes i batteriet når man lader seg opp og ut, og på et visst tidspunkt etter cirka 10 sykler så ser vi at det batteriet her får mye mindre kapasitet, og det kommer av noen strukturendringer i batteriet. Og da kan vi på en måte feilsøke hva er det som gikk gærent i det batteriet her, og hva må vi gjøre for å få det til å funke bedre neste gang. Og så har vi denne framtiden da, dere. Hva kommer til å skje framover? Det er selvfølgelig veldig vanskelig å spå, men vi vet at det er veldig mange store batteriprosjekter som er planlagt i Norge, og det kommer til å være veldig stor behov for batterikompetanse ute i samfunnet.
Og jeg har veldig tro på at Norge kan bli ganske ledende innenfor batteriteknologi, fordi vi har mye billig strøm og store områder, ganske høyt utdannet befolkning. Vi har mange personer i oljenæringen som trolig må omskolere seg og kanskje bli batteriforskere etter hvert. Men det tror jeg kommer til å gå fint. Og det er jo helt klart at fornybare energikilder og elektrifisering av persontransport og etter hvert tungtransport og sånn kommer til å være veldig stort, og etterspørselen etter batterier og teknologier rundt batterier kommer til å være veldig viktig i fremtiden. Og så har jeg jo nå gått gjennom ganske mange forskjellige batteriteknologier i dag, og det er vanskelig å si hvem av dem som kommer til å dominere i fremtiden. Vi kommer til å ha litium-ionbatterier som kommer til å være dominerende ganske lang tid frem, men vi kommer nok også til å trenge alternative teknikker her og der, og akkurat om det blir litium-luft, litium, svovel, faststoffbatterier, alt det der, det er vanskelig å spå. Jeg tipper vi kommer til å ha en god blanding av mange forskjellige teknologier i fremtiden, og det kommer til å bli veldig spennende. Takk for meg.